Akkurat nå er bitcoin og kryptovalutamarkedet på vei oppover. Og som jeg tweetet om her om dagen, så ventet vi på et utbrudd av denne synkende kanalen her. Utbruddet kom i løpet av helgen, og som jeg skrev på den tweeten, så forventet vi egentlig ikke at volumet og utbruddet kom nærmere mandagen. Det har nå skjedd, og neste steg vil da være å kunne klare å komme oss over 63 000 nivåer for så å starte en videre økning oppover. Vi har nå også en ny månedsclose, altså her, oktober har nå sluttet, og vi ser denne tynne streken helt opp til ny all-time high på 67 000, før vi da trekker oss tilbake igjen og closer denne tjukke delen av stolpen her på 61 000, nesten 62 000. Vi traff 67 000, som var targeten vår på dette bullflagget her, som vi fulgte i flere uker på kanalen, så hvis du spoler litt tilbake i kanalen, så snakket vi om allerede her nede på 47 000, at vi snart nå mot november ville se 67 000 for en bitcoin. Targeten vår var på 67 000, og som du ser så er forrige all-time high på eksakt 67 000 på toppen av targeten vår her. Så stikk tilbake og se på de gamle videoene. Veldig interessant at prisen traff targeten vår her, før vi så denne korreksjonen tilbake. For mens vi var i denne bevegelsen så vi egentlig veldig lite korreksjon, bare en liten dip her som ble spist opp med en gang. Men når vi først traff targeten, det var da vi faktisk falt nesten, altså falt 16%. Som sagt så closet måneden på 61 000, nesten 62 000. Og plan B, som har denne analysen sin med at oktober egentlig skulle close 63 000, svarer med at ok, jeg hadde en 3% avrundingsfeil, men det er nærme nok for meg. Så om dette svekker din tillit til hans analyse av markedet fremover nå eller ikke, det får du ta en øvelse på selv. Men han hadde august helt riktig, han hadde september helt riktig, og han hadde oktober riktig med 3% avrundingsfeil. Det blir da veldig spennende å se om da denne analysen hans med at november skal slutte over 98 000, altså at vi ser 98 000 og over i løpet av november. Det blir veldig spennende å følge med på. Og går vi på denne grafen så ser vi litt mer av hva som har skjedd. Vi kan nå også tegne prisen til bitcoin innenfor en trekant, og vi ser da at vi nå får et utbrudd ut av den synkende trenden. Men det som nå står på agendaen da, for å få et bekreftet utbrudd, faktisk helt opp til 68 000 på ny all-time high, det er at prisen nå faller tilbake, som vi nettopp snakket om, faller tilbake på kanskje 62 000 her, og lager støtte på tidligere motstand, hvor vi har motstand her, motstand her, motstand her, så vil vi nå falle tilbake og finne støtte. Det er da vår potensielle entry point trade på Bybit, hvor vi kan da trade bitcoin, hvis denne støtten holder, og da vil vi ha nærmere bekreftelser for at det er helt her oppe på 68 000 vi vil øke til. Så vi ser med det at volumet her er synkende, og for at denne støtten her, når vi faller ned igjen, skal kunne holde, så må vi også se volum som skyter seg over de forrige volumstolpene. Det hadde vært en god bekreftelse på at vi skal videre oppover mot 68 000. I forrige video så snakket vi om Ingvar. Her har jeg igjen tegnet Ingvar, og hvis du ikke skjønner hva jeg snakker om nå, så bare gå og se forrige video, så vil du skjønne. For Ingvar her pekte egentlig prisen ned for oss på ned mot 53 000. Men dette skjedde ikke. Og det var, som jeg sa i forrige video, at vi ikke skulle bekymre oss over Ingvar, og vi skulle ikke bekymre oss for å havne nede på 53 000, fordi vi visste at vi hadde et veldig godt støtteområde her på 58 til 56 000. Og som jeg sa i den videoen, så skjedde akkurat det. Vi fant masse kjøpere her nede på 58 000, og denne støtten på 58 000 holdt. Siden denne støtten på 58 000 har holdt, så har prisen beveget seg innenfor denne kanalen her, som har vært synkende, og en synkende kanal for prisen, det er veldig bullish. Og vi har nå brutt ut og gjort tidligere motstand om til støtte. Tidligere motstand her på 66 000, her på 36 000, og her på 61 000. Det har nå blitt til ny støtte av den nedadgående trenden her på 60 000, og vi er nå på vei opp, men kan forvente et lite pullback, før vi da klarer å bryte dette viktige motstandsnivået på 63 000. Bryter vi 63 000, så er all time high og 68 000 innenfor rekkevidde. Når det gjelder altcoins, så ser vi her på bitcoin-dominansen, og hvis du lurer på hva bitcoin-dominansen er, og hva en altcoin er, og hvordan dette markedet henger sammen, så anbefaler jeg å se videoen på kanalen min om altcoins. Det står her, altcoin, alternative kryptovaluta guide, og hva er en altcoin?
Jeg svarer ikke bare på enkle spørsmål som hva en faktisk altcoin Jeg forklarer sammenhengen og korrelasjonen i hele markedet og hvorfor bitcoin gjør som den gjør, mens altcoins gjør som de gjør prismessig. Så jeg anbefaler alle å se dem. Og så skal vi nå snakke om bitcoin-dominansen, som en ledende indikator på hva som skjer i altcoin-markedet. Som vi tegnet opp her ved forrige video, så forventet vi en videre crash av bitcoin-dominansen, og det det vi nå har sett. Bitcoin den siste tiden har roet seg ned og gjort at altcoins kan gjøre sin greie. Det var som forventet at vi gikk ned nå til 43%, og det fortsatt mulig at vi skal helt ned til 42% før vi skal opp igjen. Men jeg forventer at på veien oppover for bitcoin, oppover mot 80.000, 70.000 og 68.000, så vil bitcoin få mye av rampelyset, og jeg forventer da at bitcoin-dominansen vil kunne igjen øke opp til det nye motstandsområdet på 47%. Hvis vi får en ny stor økning av bitcoin. Og som plan B sin analyse tilsier, så vil november ende i 98.000. Så hvis det igjen stemmer at han får rett, så det en bitcoin-season vi vil se fortsettelsen av, og bitcoin-dominansen vil da styrke seg. Hva har det å si på altcoins? Jo, at altcoins da vil kunne ligge litt bak i forhold til presentasjonen til bitcoin de neste ukene. Ethereum også en ledende indikator for altcoin-markedet. Altcoins følger egentlig Ethereum sin trend, og vi har sett at i det siste så har Ethereum hatt en veldig bullish trend, som igjen har gjenspeilet seg i altcoins. Alt og hele markedet har egentlig vært veldig bullish. Ethereum satt nå en ny all-time high, og med det så følger også Polkadot etter med også å ha satt en ny all-time high. Og det som spennende for Polkadot at vi nå ser at vi nå holder på å finne støtte på tidligere all-time high, og det veldig bullish. Og det vil si at Polkadot også vil kunne øke fremover, fordi de skal lansere noe som heter Parachain, og det veldig mye hype rundt dette. Så klart, vær forsiktig med at nyheten tar av, mens når dette faktisk blir lansert, at da prisen krasjer ned igjen. Men frykt ikke, jeg langsiktig bullish på Polkadot. Og hvorfor jeg det? Fordi den har en veldig lignende startfase som Ethereum. Her kopierer vi bevegelsene til Ethereum i denne startfasen her av Ethereum. Og når vi legger dette over Polkadot, så ser dere her altså hvor likt dette er. Det ekstremt likt med at vi har denne S-formen i grafen. Og det vil jo tilsi at Polkadot nå, mot slutten av denne kryptosyklusen, vil kunne få en massiv økning. For ser vi denne akkumuleringsfasen som Polkadot i, så det den samme fasen som Ethereum da var i. Her nede på $19 for en Ethereum i mars 2019. Og den Ethereum-syklusen endte jo faktisk her helt oppe på $400, før den faktisk krasjet litt rann. Men det fortsatte, og Ethereum i denne syklusen vi nå snakker om i 2017, endte på $1,300. Fortsetter vi å se på det generelle altcoin-markedet, så bruker vi også Ethereum i bitcoin. Og hvordan man og hvorfor vi verdisetter ting i bitcoin, det snakker jeg også om i altcoin-guiden min, den jeg snakket om tidligere i videoen, så gå og se den hvis ikke du har sett den. Og som vi har tegnet opp her, så følger egentlig Ethereum den tegningen vi kom med forrige video, mot at vi nå på vei oppover, inn i denne hvite boksen her da, hvor vi vil kunne konsolidere litt før vi da bryter oppover igjen i den siste bevegelsen av altcoin-syklusen da, hvor da også Polkadot potensielt vil kunne gå 10x. Men vi har ikke brutt ut helt ennå, og som dere ser så vi inne i denne zonen her, på toppen her på 0,07 og bunnen her på 0,065. Så nå med at bitcoin igjen vil kunne øke og bitcoin-dominansen vil styrke seg, så det fullt mulig at vi ser, og mest sannsynlig at vi ser en tilbaketrekning også i bitcoin-ethereum-grafen, hvor ethereum da svekker seg mot bitcoin ned til 0,065, eller også helt ned hit til 0,062, som de store støttenivåene vi nå må se etter. Så 0,065 og 0,062 gode innkjøpsområder på Ethereum og altcoins, hvis vi nå ser denne tilbaketrekningen i alt. Men vi i hvert fall nå inne i kanalen, og vi må vente på at enten vi faller ned, eller så det også mulig at vi bryter ut, men det det minst sannsynlig her. Men vi må også se på muligheten for at det skjer, og følge med på denne zonen vår, og hva som skjer med zonen, om den blir brutt, eller om vi faller ned igjen og retester bunnen av zonen.